Drømmen om et godt liv i Norge fikk i dag en brå slutt. Uten forvarsel ble 70 kosovo-serbere, hovedsakelig barnefamilier, pågrepet ved til sammen 13 asylmottak over hele landet. Kan dere forstå at det kan vekke ekstra sterke reaksjoner? Det kan vi forstå, og vi har behandlet dem på en veldig human, gjør det på en veldig human og god måte. Et helt fly med kosovo-serbere ankom i ettermiddag flyplassen i Kristiansand fra Nord-Norge. Her ble de møtt av busslaster med serbere fra andre deler av landet. Sammen måtte de gå ombord et chartret fly til Beograd. Dette her er personer som har oppholdt seg ulovlig i Norge, og som det er fattet vedtak på fra UNE, som skal utsendes fra Norge og ned tilbake til Serbia. Regjeringens mål om å sende ut alle uten lovlig opphold gir resultat. I år er mer enn 4000 personer kastet ut av landet. Det er over 60% flere enn samme periode i fjor. Politiet karakteriserer dagens uttransportering som en av tidenes største, selv om det skulle vært ytterligere 37 personer ombord på flyet til Serbia i dag. Når det kommer med stort antall politifolk i Vadsø, så sprer det seg fort. Men noen har kommet seg unna, og noen har telefonert ned til Kristiansand. Så noen glapp, men vi har et antall på 70, og det er vi fornøyde med.